Tasteful blowjob. Vær så god. Kjør. Oi da. Sånn her. Ja, der, ja. Oh. Look at all these Instagram hoes. Shut up. Instagram hoes in their natural environment. Wow. Jeg har jo fått... Jeg ser for deg! Hanna! Ok, vent litt. Jakke! Say I love you! That would be crazy, saying I love you to someone. Ja. Man får en sånn skrykk her, til meg. Fordi du... Slåss! Så det er et kjærlighet til oss.